take your blessings with your heartaches too. Velkommen til en ny episode av Gudbrandsdalen for nybegynnere, Norges minst konsekvente reiselivsserie. Vi som alltid I Nord-Gudbrandsdalen og skal vise deg det aller beste av det du kan oppleve her. I dag vi oppe på Høvringen, også kalt Rondane Høyfjellsgren. Og I dag tenkte jeg vi skulle gjøre noe annet enn å stå på ski. Ja, for det jo som regel ski I monitoren når vi rapporterer fra fjellet. Det snø overalt, nå det januar. Et helt fantastisk lys på morgenen. Anbefaler alle å oppleve det en eller annen gang I løpet av livet sitt. Sett på bucketlista di. Og vi tenkte vi skulle leke oss litt I dag. Starte den sesongen her litt på et annet vis. Vi skal nemlig ake. Her på Høvringen kan du låne akebrett. Spør bedriftene som holder på her, for da kan du være med på det vi skal oppleve I dag. Ja, og så har vi selvfølgelig med noen nybegynnere. Nei, ikke tulle nå da. Ikke helt nybegynnere, men vi har med en eminent gjest I dag. Selve reiselivssjefen. I Nord-Gudbrandsdalen, Ole-Erik. Transportetappe! Dette skal sjekke ut hvor leken han At jeg skal gå foran I spissen, og skal lyde gå på hver sin side. Sånn der, Ja, for du reiselivssjef og liksom, sjefen over alle sjefer ditt. Ja, vi bare entourage. Vi entourage. Liten service announcement fra Marius her. Hvis du sånn som meg, som veldig glad I å være ute og gå på ski, Det snør ikke skispor, så støtt løypelaget der du bor. Se etter sånne skilt som heter, og vips dem penger. Du trodde kanskje disse klippene kom av seg selv. Det mye hardt arbeid bak det, skjønner du? Nå begynner første del. Det litt rolig tempo I starten. Og så tar det seg bare mer og mer opp, og til slutt så det liksom klampen I bånd. Så nå kjører vi. Reiselivssjef. Yes. Nå skal du ut og teste opplevelsen I din egen region. Hvordan det? Du spent? Ja, litt spent. Hvor mange år siden du har akta? Det to-tre år siden jeg var med på noen vilferdende formulier, som kanskje ikke det smarteste å drive med. Og det derfor vi her nå. Fordi formulier, den extreme. Det her skal være ganske familievennlig, og det tror jeg du kommer til å merke. Det går litt fort etter hvert, men... Ja, den jeg har hørt at den starter rolig, og så tar det seg opp skikkelig på slutten, og det kommer til å bli skikkelig bra. Ja, så kommer vi ned til en ordentlig fin plass som jeg skal vise dere til slutt. Alright, da tror jeg vi bare peiser på. Safety first! Det et skikkelig bak fasaden opplegg vi driver med her. Sånn det I reiselivet. Vi faker alt. Se på det her. Hvor mange likes tror du det bildet får da? Det kommer til å bli så populært. Det går viralt. Det var dessverre ikke bildet da. Burde nesten gjøre det. Her har du domen, som man blir møtt med kaffe og vafler, enkel bevertning på en helt OK plass her I Selv kommune, opp mot Høvringen. Jeg tenker kanskje vi må ta en tur til. Skal vi ta en tur til? Thank you.
før jeg glemmer det, dette er jo Gudbrandsdalen for nybegynnere. Serien hvor vi skal vise dere hele Nord-Gudbrandsdalen og alt det den har å tilby. Så hvis du har lyst til å være med på den reisen, ta og abonner på kanalen vår og skriv gjerne inn om det noe ting du har lyst til å se eller oppleve sammen med oss. Nå litt sånn koronatilstande, så jeg kan ikke garantere at vi blir hver eneste uke, men vi skal prøve så godt vi kan. Denne episoden ikke ferdig, skjønner du. Nå kommer det beste, men jeg tenkte det kjedelige skulle komme før det. Så takk for i dag. Det kult du ville være med helt hit. Uansett, det var dagens episode fra Gudbrandsdalen for nybegynnere her fra Høvringen, og vi skal dekke hele Nord-Gudbrandsdalen i de neste månedene. Så kom dere til fjells, folkens. Det helt ok fint her nå. Ha det!